Velkommen til en rask guide til kroppsøvning. Her er hva du skal gjøre og hva du ikke skal gjøre. Ved høydehopp er det viktig å hoppe korrekt for å unngå skader. Når du skal spille kanonball, så må du spille med liten ball. Du må ikke spille med medisinball. Når du kaster basketball, er det viktig å kaste med rett teknikk og for å passe avstand. I fotball så må du skyte med nok kraft og riktig presisjon. Når du skal gjøre push-up, så er det ekstremt viktig å ha riktig teknikk, så du kan få maksimal ytelse og god trening. Og hvis vi vil sørge for at det fjerde riket ikke gjenoppstår, så må vi ha god musikk og riktige bevegelser. The while at me curious style to touch a heart. A problem they asked me was I hired and wages I required till I was almost tired of the rocky road to Dublin and 1, 2, 3, 4, 5. Hunt a hare and turn her down the rocky road all the way to Dublin and Whitefall. In Dublin next arrived I thought it such a pity to be so soon deprived of view of Dublin City. The while at me curious style to touch a heart. A problem they asked me was I hired and wages I required till I was almost tired of the rocky road to Dublin and 1, 2, 3. Når du skal løpe orientering, så er det viktig at du har med kart og kompass, og ikke sprinter ut i skogen uten mål og mening. It's been a long